الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي المؤمنين والمؤمنات وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالآيات البينات بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وأن يجعل تفرقنا بعدها تفرقا معصوما رب لا تجعل فينا ولا منا ولا ممن حضر واستمع إلينا شقيا ولا محروما من الشاعر بردر أكسستر إسلام هذا العلم المستنبط من الكتاب والسنة den kunnskapen som vi kommer til å gå igjennom بإذن الله تعالى en kunnskap som har blitt tatt fra både Koran og Sunna og Allah subhanahu wa ta'ala اصطفى أهله للآخرة وهذا العلم للآخرة og denne kunnskapen her Allah subhanahu wa ta'ala har valgt den slik at dems folk og studenter skal bli folk av akhira, folk som alltid knyttet til Allah subhanahu wa ta'ala. Ikke at de lærer denne kunnskapen her på grunn av dunia og så videre, men at de alltid har inni deres hode og hjerte at de gjør kun dette her kun for Allah subhanahu wa ta'ala. Og den første tingen som vi alle sammen må holde hender om fra med første dag, fra med første sekund som vi kommer til å lære kunnskap er at vi alle sammen kommer med ikhlas, at vi er oppriktelige, at vi gjør dette her kun for Allah subhanahu wa ta'ala sin skyld, ikke det at vi kommer her til moskeen for å gjerne ha det gøy, eller at vi har litt grann fritid, vi kommer la med en gang du kommer ut av din dør, dine ben er i fisebirille med en gang du begynner å skrive kunnskap. Dine hender er nå på veien til Jannah, på veien av Allah subhanahu wa ta'ala, fi sabilillah. Med en gang du kommer, og du bruker dine ører til å høre, dine ører er nå også fi sabilillah, i talab al-ilm subhanallah. Og lidalika, det er veldig viktig at vi passer på den største rettigheten til Allah subhanahu wa ta'ala, som er al-ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala, når han snakket om oppriktighet, Allah subhanahu wa ta'ala fortalte oss i surat al-kahf, فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ den personen som ønsker å møte Allah subhanahu wa ta'ala فَلْيَعْمَلْ la han gjøre en god gjerning عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا uten å associere noen som helst partner med Allah subhanahu wa ta'ala أنت باش الله سبحانه وتعالى سير وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم رسول الله صلى الله عليه وسلم har advart oss og fortalt oss om farligheten å ikke ha ikhlas i flere steder, i flere ahadith den hadith her som vi kommer til å lese som sikkert mange av oss har hørt Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu når han pleide å snakke om denne hadith her han pleide å besvime naam, han pleide å besvime og de pleide å si til han går det bra, hva har skjedd lianne Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam han sier inna awalan nasi yuqda yawm al-qiyama første person som Allah subhanahu wa ta'ala kommer til å ha med å gjøre er tre folk nummer en person som ble shahid for Allah subhanahu wa ta'ala sin skyld Og det kommer ikke til å bli akseptert for han, for han gjorde det for andre enn Allah subhanahu wa ta'ala. Nummer to en person som Allah subhanahu wa ta'ala ga han penger og eiendeler og rizq, halal rizq. Og han hadde mulighet for å gi sadaqa. Lakin han ga sadaqa kun for å vise seg fram. Han gjorde det ikke for Allah subhanahu wa ta'ala. Nummer en og nummer to vil begge to bli tatt. Og kastet i helvete og al-iyad billah. Det som gjenstår nå den tredje delen, og det en person som lærte kunnskap, men han gjorde det også
Ikke for Allah subhanahu wa ta'ala sin skyld. Han lærte seg kunnskap for å vise seg frem, for å få følgere. Yani han ventet på de tidene der han skulle prate. Den dagen en person kan gjemme seg i dunya fra alle andre. Amma yawm al-qiyama, når du står alene foran Allah subhanahu wa ta'ala, og du klarer ikke å bevege deg. Det er bare deg og dine handlinger, og hvert eneste ting du pleier å gjøre. Kana yaktubuha al-malaika al-barara. Malaika pleier å skrive. Han gjorde dette her for din skyld, ja Rabb. Og dette her var ikke for din skyld. Deretter Allah subhanahu wa ta'ala kommer også wal-i'yadu billah til å kaste han i helvete wal-i'yadu billah. نسأل الله العظيم بأسماء الحسنى وصفاته العليا ألا يوقفنا هذا الموقف. أسأل الله سبحانه وتعالى أن aldrig kommer till lag spörs dessa spörsmål här i det hela tatt. لأن من نوقش الحساب عذب. آن حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم سير من تعلم علما. Den person som lärer kunskap. ولذلك många tror idag att det att lära kunskap att man en person må reise till ett annat land. Annet sted. La. Det kan hende at du kun har bare en time i løpet av 24 timer. Den ene timen i løpet av disse 24 timene her som du lærer kunnskap, du også kommer til å bli spurt. Nei, vi alle sammen som kom her i dag, vi alle sammen kommer til å bli spurt om det vi hører, og Allah subhanahu wa ta'ala kommer til å spørre oss om hver eneste ting. فَمَنْ تَعَلَّمَ عِلْمًا, den person som lærer kunnskap, مِمَّا يُبْتَغَى بِهِ وَجْهَ اللَّهِ تَعَالَى لا يتعلمه الا ليصيب به عرضا من الدنيا. En person lærer kunnskap kun for å få noe tilbake i denne dunya, i denne verden her, penger, kjennskap og bli kjent og så videre. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sier videre, لم يجد عرف الجنه يوم القيامه اي ريحها. Han kommer ikke til å lukte duften av jannah يوم القيامه والعياذ بالله. Så det første personen vi må gjøre når vi går ut av huset, er at vi må ha ikhlas, og at du ønsker dypest inne hjertet ditt at du blir den beste studenten som sitter her, og at du forstår alt sammen, og din iman øker, og med ذلك du ønsker dypest inn hjertet ditt at Allah subhanahu wa ta'ala, bare kun han så deg, og alle andre, ingen andre så deg, gjerne noen andre ser det, du hater det, du liker det ikke i det hele tatt, gjerne du vil gjøre dette her kun for Allah subhanahu wa ta'ala. Å ha ikhlas og oppriktighet i kunnskap er den tingen som bi'idnillah ta'ala kommer til å føre deg til jannah bi'idnillah ta'ala. Men salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahhala Allahu lahu tariqan ila al-jannah. Den person som tar en vei av å søke kunnskap, Allah subhanahu wa ta'ala bi'idnillah ta'ala kommer til å gjøre veien til jannah lett for han. Og lidalika, en person kan spørre, hva er de tingene som kan hjelpe meg, slik at jeg er en person som er mukhlis, at jeg har ikhlas, at jeg gjør dette kun for Allah subhanahu wa ta'ala. Nummer 1 er ذكر الموت والبلا وقرب المصير الى الله جل وعلا. Husk døden. Husk den dagen du kommer til å være helt alene foran Allah subhanahu wa ta'ala. Han kommer til å spørre deg om denne kunnskapen som du lærte. Yani er dette her noe som du ønsker at du vil gå gjennom? Svaret er nei. Så det er veldig viktig at vi alle sammen strever mot vår nefs, at vi gjør kun dette her for Allah subhanahu wa ta'ala. Og lidalik, se på bøkene av de rettskaffende salaf og salih, de som kom før oss. Bøkene deres har blitt skrevet for 800 år siden, og vi sier al-imam an-Nawawi, rahmatullah alayhi, al-imam Shafi'i, rahmatullah alayhi, al-imam Malik, rahmatullah alayhi, måtte Allah subhanahu wa ta'ala sin rahma og barmhjertighet være over dem. Og dette de døde for så mange hundre år siden, men når du hører dem, subhanallah, du begynner å føle inn i hjertet ditt, gjerne kunnskapen deres, og din kjærlighet øker for dem automatisk. Hvorfor? Gjerne alt dette her kommer tilbake til en ting som er ikhlas. Og lidalika al-mutakallimune kathir. De som snakker er veldig mye disse dager. Wal-wu'adu kathir. Og de som, gjerne, råder folk og gir nasiha er veldig mange også. وَمَنْ يَنْصَحُ كَثِيرٌ Og de som gir råd er veldig mye. وَلَكِنْ مَنْ يُرِيدُ وَجْهَ اللَّهِ الْقَلِيلِ De som gjør dette her kun for Allah subhanahu wa ta'ala, som bare Allah subhanahu wa ta'ala vet, er veldig lite nummer. وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ وَلِذَلِكَ Noen av direkte skaffende selv som kom før i tiden, de ble spurt, Sheikh, kan du gi meg et råd?
Plutselig han blir stille. Hei, sjef, hvorfor er du stille? Hvorfor snakker du ikke? Han sier, jeg må tenke. Gjør jeg dette her for Allah subhanahu wa ta'ala, eller gjør jeg dette her for deg? Ok, tayyib, jeg gjør dette her kun for Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah, alhamdulillah, la meg prate. Yani, hver eneste ting de gjør, de tenker kun på ikhlas og Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah ta'ala, andre tema som jeg ønsker å prate om er, som dere vet, når vi er i de første ni dagene av Dhul-Hijjah. Disse ti dagene her er de beste ti dagene av hele verden. I Allah subhanahu wa ta'ala sine øyne. Til og med bedre enn de ti siste dagene av Ramadan. Og lidalike en av de største ni'm og gaven av Allah subhanahu wa ta'ala er at han gir en slave yani mulighet til å utnytte slike høysesonger i ibadet som Allah subhanahu wa ta'ala elsker. Innaha al-mawasim allati yastadiruku fiha al-abdu ma fata wa yuhsinu fima huwa at. Disse er de dagene en slave som er klok bruker for å ta opp alle disse dagene som ble kastet bort i Ramadan. Hvor mange av oss ventet ikke på denne Ramadan her, og vi sa bi'ibnillah ta'ala vi skal gjøre gode gjerninger, lakin shaitan og vår nefs al-amaratu bisu tok over oss, og vi gjør ikke noen gjerning i det hele tatt. Hvor mange sa bi'ibnillah ta'ala jeg skal vente på siste ti dagene? Siste ti dagene kom, men fortsatt, det var null handlinger. Nå har vi muligheten alle sammen til å gjøre gode gjerninger. Og lidalik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sier i en hadith, مَا مِنْ أَيَّامٍ الْعَمَلُ الصَّالِحُ فِيهِنَّ أَحَبُّ إِلَى اللَّهِ مِنْ هَذِهِ الْأَيَّامِ الْعَشْرِ. Yani, det finnes ingen andre dager i Allah subhanahu wa ta'ala sine øyner som er bedre enn de dagene som vi er i akkurat nå. Dette sekundet her. Og lidalik en av de tingene, eller de tingene som kan hjelpe en muslim, at han tar vare på disse dagene her, disse høysesongene og gavene og ni'm, som Allah subhanahu wa ta'ala også kommer til å spørre oss, er nummer en, at du løfter opp dine hender og du sier, Allahumma waffiqni. At du gjør dua til Allah subhanahu wa ta'ala, og du spør han og gir deg abilitet, og veileder deg slik at du kan gjøre gode gjerninger. Og lidalik er Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, forteller oss i en veldig vakker hadith, inna Allah, sannelig Allah subhanahu wa ta'ala, hayyun. Allah subhanahu wa ta'ala er veldig, yani, hayyun, Allah subhanahu wa ta'ala er veldig kjennet. Kerimun, gavemil. Yastahyi, han er flau. Ida rafa'a rajulu, yadayhi an yaruddahuma sifra. Når en person løfter hans hender opp i været, og han spør Allah subhanahu wa ta'ala, at dine hender kommer tilbake til deg, uten at Allah subhanahu wa ta'ala har akseptert din dua, hasha wa kalla. Så det første tingen er at vi gjør dua. Nummer to, det kan hende at vi allerede har begynt å gjøre gode gjerninger, men etter andre eller tredje eller fjerde dagen, at vi begynner å bli svake. Hva skal vi gjøre da? Og det er ikke, hvis du blir svak når det gjelder dine fem bønner, salat, zakat, de tingene som er obligatorisk, hva er den tingen som kan hjelpe deg? Slik at du kan, yani, få fart i din ibadah med en gang. Nummer en er at du tar en av de tingene som du kommer til å gå gjennom når du dør. Enten om det er graven, enten om det er jahannam al-iyadibillah, enten om det er når du står foran Allah subhanahu wa ta'ala og alt det du gjorde blir vist foran deg. Yani, ta en av de yani, tidene som vi alle sammen kommer og vil gå gjennom. Og ikke tenk på noe annet. Ha det alltid foran deg. Med en gang du detter ned, gjør tåbe til Allah subhanahu wa ta'ala. Og husk, hvis Allah subhanahu wa ta'ala nå har skrevet at du skal dø, og du sitter nå i graven din, hva er det du ønsker? Hvis du hadde hatt en sjanse til å komme tilbake til denne dunia her, wallahi, du hadde ønsket å si subhanallah en gang, alhamdulillah en gang, astaghfirullah, søke tilgivelse for Allah subhanahu wa ta'ala bare kun en gang. Og lidalik noen av salaf, de rettskaffene som kom før oss, som for eksempel Hassan al-Basri, rahmatullah alayhi rahmatin wasi'a. Og lidalik Hassan al-Basri var en veldig, veldig person som var veldig knyttet av Allah subhanahu wa ta'ala, med Allah subhanahu wa ta'ala. Og lidalik noen folk de pleide å si, Hassan al-Basri er som en person som har besøkt akhira, som har kommet tilbake til dunia, subhanallah. Hva pleide noen av de gjøre? De pleide å grave en grav,
og legge seg inn i den graven her. Og de pleide å si, stå opp, du har fått en ny sjanse, en ny dag. Så det er en av de tingene som kan hjelpe deg. Nummer tre er at du er med gode venner. Folk som gjør ibadah, folk som kommer til moskeen. Ikke folk som kaster bort tiden deres på يعني, ting som Allah subhanahu wa ta'ala ikke liker. Og det er ikke Abdullah Mas'ud radiyallahu ta'ala, han pleide å si, jeg hater og misliker å se en person som er hverken opptatt med dunya, tjener ikke penger, eller akhira, og han er ikke opptatt med hans akhira heller. Og det er ikke noen folk, brødre og søstre, subhanallah, يعني, muwaffaqin musaddidin, bare å se på den og tenke på den, din iman går opp. Bror, skal vi spise? Wallahi, jeg faster. Wallahi, inni sa'in. Subhanallah, hvorfor faster ikke jeg? Hver mandag, han faster. Hvorfor faster ikke jeg? Kanskje vi møtes på samme bibliotek, samme masjid, samme hus. Men han gjør gode gjerninger. Men hva er det som stopper meg? Har vi noen gang يعني, fått et brev fra Allah, subhanallah, ta'ala, som sier, abadan, hasha wa kalla, ikke gjør gode gjerninger. Har vi stått opp på midten av kvelden, siste tredjedelen, og spurt Allah, subhanallah, ta'ala, han har sagt, يعني, ikke stå opp. La. Vi alle sammen må ta disse dagene her virkelig seriøst og يعني, sitte ned med oss selv. Amma ahkam, de tingene som handler om, de ting, viktige tingene som må gjøres i Dhul Hijjah, eller de tingene som oppfordres for en muslim at han skal gjøre, er nummer en, sawmu tis'i Dhul Hijjah, at en person prøver å faste disse ni eller ti dagene her, hvis han klarer. Nummer to er al-iktharu min at-tahmidi wa tahlili wa takbiri, at du sier subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa allahu akbar wal jahru bidhalik, at du hever stemmen din når du sier disse adhkar også, fil masajidi wal manazili wat turuqat, hjemme i moskeer og til og med ut på gatene, wa kullu mawdi'in yajuzu fihi dhikrullah ta'ala idharan lil ibada, en hvert sted som det er lov for en muslim, husk Allah subhanahu wa ta'ala, så er det veldig viktig at vi gjør det. Taba'an, det er menn som hever stemmen deres, og ikke kvinner, taba'an. Og lidalika Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu og Ibn Umar, de pleide å gå ut til markedet, og de pleide å gjøre takbir, Allahu Akbar, subhanallah, walhamdulillah, for å minne folk. Amma, hvilken måte skal vi gjøre takbir på? Al-amr fi wasi'. Hvis en person vil, han kan si, Allahu Akbar, Allahu Akbar, لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Hvis du vil, du kan si الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Og takbir deles også i to deler. Det er en spesifikk takbir som skal gjøres på spesifikke tider, og det kalles for takbir al-muqayyad. Det er spesifikke tider du skal gjøre det etter salat og så videre, bi'idnillah ta'ala. Og det er takbir mutlaq, som en person burde gjøre hver eneste gang. Og lidalika, disse dagene her, vi hører det bra å gjøre sadaqa, å gi sadaqa, og være god mot foreldre, og lese Qur'an, prøve å gjøre det ferdig i Qur'anen, i løpet av de 9 eller 8 dagene som er igjen nå. Men mange av oss, vi glemmer de obligatoriske tingene som er obligatoriske på oss, enten om vi er i Ramadan, ليلة القدر eller om vi er i hajj eller umra, som for eksempel hva da? As-salah, at vi ber våre salah på tiden. ولذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم sier i hadith, من حافظ عليها, den personen som ber en salah, كانت له نورا يوم القيامة, har kommet til å ha lys på dagen av qiyama, وبرهانا, og denne salah kommer til å være bevis for han, ونجاتا يوم القيامة, og den salah med Allah subhanahu wa ta'ala يعني sin vilje kommer til å redde deg fra mye problemer på dagen av yawm al-qiyama. وَمَنْ لَمْ يُحَافِذْ عَلَيْهَا, den personen som ikke ber hans salat, لَمْ يَكُنْ لَهُ نُورٌ, han kommer ikke til å ha lys, وَلَا بُرْهَانٌ, eller bevis, وَلَا نَجَاتٌ, han kommer ikke til å bli reddet også. وَكَانَ يَوْمُ الْقِيَامَةِ مَعَ قَارُونَ, han kommer til å være sammen med قارون, وَفِرْعَوْنَ وَالْعِيَاذُ بِاللَّهِ وَهَامَانَ وَأُبَيِّ بْنَ خَلَفَ, alle de personene som jeg sa til deg nå er fiender av islam. Bel Ubay ibn Khalaf, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam drepte han med hans egne hender. Og Allah subhanahu wa ta'ala sier i en hadith qudsi, ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in afdalu min ada'i
مفترضت علي. Du kan ikke komme, eller en slave kommer ikke nærmere Allah subhanahu wa ta'ala med noe som er bedre, verdt mer enn Allah subhanahu wa ta'ala sine øyne, enn den tingen som Allah subhanahu wa ta'ala har gjort obligatorisk på deg, som er as-salah. Og lidelig en av de tingene som oss menn vi burde gjøre også er salat al-fajr fil jama'a, og be salat al-fajr i jama'a, at du ber det i moskeen. Noen av oss, subhanallah, vi ber salat etter soloppgang, og dette er inshallah ikke dere bidden i la ta'ala. Men noen muslimer de ber salat etter soloppgang, yani det går ikke en eller to uker uten at de har mistet en salat eller to. Spørsmålet er hvorfor? Abdullah Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu sa, لقد رأيتنا وما يتخلف عن الصلاة إلا منافق قد علم نفاقه. En person som er en munafiq, som alle sammen vet hykler, يعني hykler er en person som viser at han elsker islam på tunga hans, men i hjertet han skjuler kufr, والعياذ بالله. يعني sahaba pleide å være så syke, og de pleide å bli holdt fra høyre og venstre arm, og de pleide å bli tatt til moskeen mens deres bein går som på bakken. Subhanallah. Yani de pleide ikke å miste salat i moskeen. Spørsmålet er nå, hvis salat er en gave, og nå du skal gi gave til din mor eller bror eller far, kan du gi din mor eller bror eller far en katt, مثلا, وَالْعِيَادِ بِاللَّهِ مَيْتَ, et dyr som er dødt, og det renner blod fra hodet og så videre. أَعُوذُ بِاللَّهِ, det går ikke, ikke sant? Mor, for gir vi salat tilbake til Allah subhanahu wa ta'ala, og vi sier til han, bare tikk meg av boksen, yani etter klokka 7 på morgen, når jeg føler for det, når jeg har våknet opp. Naam, det er det vi sier med andre ord. Mathalan, du har en prøve, en veldig viktig eksamen. Du kommer inn to timer senere, de sier til deg, hvorfor er du sein? Du sier, yani bedre sent enn aldri. Jeg er her, hva mener du? Det går ikke i det hele tatt. Så første tingen jeg råder meg selv og deres alle sammen er at vi ber vår salat på tiden. Nummer to er at vi leser al-adhkar, al-sabah, wal-masa. At vi leser disse adhkar på morgen og på ettermiddagen. Mange brødre og søster klager, wallah, jeg har problemer med sihir, jinn, jeg har problemer med øye. Wallah, jeg føler meg veldig lat. Jeg prøver å be salat, men jeg klarer ikke. Jeg føler jeg har ikke istiqama i livet mitt. Spørsmålet er, hvor mange ganger i måneden leser du dine adhkar i det hele tatt? Leser du adhkar i det hele tatt? Og i det like, den personen som ser nøye og studerer det vi leser i adhkar, halvparten er tawhid og iman. Yani Allahumma, Allahumma, du spør Allah subhanahu wa ta'ala at han skal yani hjelpe deg. Du spør Allah subhanahu wa ta'ala med hans navn, og så videre. Nummer tre er at vi alle sammen begynner vår dag med å lese Qur'an. طبعاً دي أسمك هلالت القرآن إكنو بروبلم منس دو أري سنغا دي أتربت صلاة الفجر لس تو تري آية الوش أف القرآن شلكة الله سبحانه وتعالى كان يلب داي يعني ينم داقين دين وشنرت اللي فيديتي الله سبحانه وتعالى هصاكت للرسول الله صلى الله عليه وسلم أصير سورة طه فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. طبعا هذا الأمر عسير يا ستركان وقيدر يعني بريكباتيا يرد هالي تيدن ولكن إياك نعبد وإياك نستعين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.